Så egentlig så burde vi ikke ha suttet ute her I sånne naturskjønne omgivelser og pratet om dette her, for at man tror du ble tell I en sånn helt annen verden, en sånn her drømmeverden. Jeg har en venninne som hadde diagnosen schizofreni. Og for en som aldri har hatt noe sånt, så det veldig vanskelig å forstå hva som foregår inni skolten på. Så teksten på Run to the Water rett og slett, jeg har prøvd å forestille meg hvordan det kan være å være ho, rett og slett. Hovet stappfullt av stemmer som roper og sånn og skriker og herjer meg. Titelen kommer ifra det at det var en periode av livet sitt der hun bare stengte seg inne på rommet og kom ikke ut. Og hun hadde de helt sykeste hallusinasjonene om at hvis hun åpnet soveromsdøra si og gikk ut, så kom havet og velte inn over hele rommet hennes og drukna. Så egentlig skulle vi ikke ha suttet her ute, her det vakkert og nydelig, og det skulle egentlig bare ha vært mørkt.